das Bild sein. Hm? Okay, so. Nei, det var en sjokolade. Hva er det? Det var flott, visst det. Nei, det er rett. Jeg følte å lage meg unna de der tingene. Det var jo skikkelig. Hva er det med posten om sjokolade? Hmm? Det er der eksperter med sjokolade og sjokolade. Hva er det sånn? Når posten er sånn ting. Hva er det sånn at dette? Det er ikke sånn at du skriver det.